Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. Ja, det var vist en del bekymret turister i går, så ikke trodde at de skulle få oppleve skikkelig stavangervær. For det var jo sol og oppholdsvær. Dagen startet jo ganske bra i dag også, men det har allerede skyet til. Og fortvil ikke, om en liten stund så kommer skyene. Se her, det er de. Og regner, og ja, det skal være i hvert fall til i morgen. Og sikkert flere dager. Alt er helt normalt i Stavanger. Ha en riktig god helg. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal fullt ut og utlovvæksen til. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.